Det at Kiwi har fått kontakt med statsråd, og at statsråd har valgt å komme til Kiwi, det i seg selv synes jeg er veldig moro. For det er først og fremst at vi får løfta bransjen, vi får løfta Kiwi. Og så er jo det å, altså hele hovedpoenget i dette her, det har bunnet ut i en eneste ting. Det er drop-out-elever. Nei, jeg er mektig imponert over den måten Kiwi kvalifiserer, gir ungdom med hull i CV-en nødvendig kunnskap for å klare seg i arbeidslivet fremover. De menneskene som vil, de som vi føler at her er det noen som virkelig vil gjøre en jobb, så har vi muligheter for dem. Så, Mats, overlater ordet til deg. Jeg er veldig takknemlig for at Kiwi i 2005 valgte å satse på 19 år gamle Mats, som da ikke hadde noe særlig erfaring eller utdannelse. Og det illustrerer litt hvordan vi i Kiwi tenker at det viktige er ikke hva du har gjort tidligere, men det viktige er her og nå, hva du gjør nå. Jeg tror mange av de som er ledere i Kiwi i dag, de kommer fra bunnen og har vært der selv. Så da blir man kanskje litt mer oppmerksom på det og flinkere til å se potensialet i unge mennesker. Og da satse på de riktige menneskene. Jeg heter Kald, er 23 år gammel. Jeg kommer opprinnelig fra Afghanistan. Kom til Norge i slutten av 2008. Halvannet år etter han kommer til Norge alene fra Afghanistan, så begynner han i en Kiwi-butikk via NAV, kommer inn og blir da en flaskis og en altmuliggjører, men som viser veldig kjapt at han har mye i seg som vil noe mer. Så begynte jeg i Kiwi i 2010. Begynte først i arbeidspraksis og gikk gradvis opp til jeg er blitt butikksjef i dag. Vi har fått to sterke, kjempegode historier. Det er to ungdommer som stod utenfor arbeidslivet, droppet ut av skolen, nå styrer sine egne butikker og blir fremtidens ledere innenfor dagligvarebransjen. Det gleder mitt hjerte, det varmer mitt hjerte, og det forteller også hvor dyktig Kiwi er til å kvalifisere disse menneskene. Altså, vi skal satse på de unge og gjøre det lettere, programmet mellom NAV og arbeidslivet. For det har vært så komplisert, og det har vært, vi har fått til nå en avtale, og brukt da 4 år på det, og fått til en avtale som består av 7 enkle punkter. Og da, det blir noe helt annet når vi da kan være de som styrer det mot NAV. Og NAV har sagt, ja, dette er vår oppgave, vi skal følge opp både dere som arbeidsgivere, og ikke minst da den enkelte personen som har kommet ut i Kiwi. Kiwi er banebrytende. Kiwi er etter mitt skjønn, utifra det jeg har sett i alle fall, landsledende på å kvalifisere ungdom inn mot arbeidslivet. Og det håper jeg også at Kiwi fortsetter med å være i årene fremover.